Ja, her har du hørt en av mine favoritter fra Creedence, nemlig Bad Moon Rising. Og denne var ikke framført av Creedence, den ble framført av to gutter som er i studio her nå, som kaller seg The Sixpence Brothers. Og det er en Kim Aske Gamlesæter og en Jan Lysthaug som sitter der. Og Jan, du kan jo presentere deg litt først. Jeg vet du har litt historie rundt åssen de kom i gang, og den kan du kanskje dra helt på starten her. Ja, det kan du gjøre, men vi kan jo Det var i sommeren 2013. Så jeg visste at en Kim drev og sang og gaula litt, eller gospelkor oppi dalen her, og spilte litt gitar. Og jeg var veldig amatør sjøl, da. Og så spurte jeg en Kim da, om de ikke skulle ta oss og møtes litt grann, og så bare spille litt for å ha det litt moro. For vi skulle på et slektstreff, det var vel rundt sankthanstider, dette. Og det gjorde vi. Vi møttes et par ganger, og så øvde vi inn en 8-10 låter. Og så spilte vi bort på slektstreffet, og det var ingen som visste at vi skulle spille, da. Så det ble liksom en litt sånn ordentlig overraskelse. Og både vi og de som var der, syntes at dette let ganske greit. Så Kim og jeg syntes det var litt moro, så vi fortsatte å spille litt grann sånn uhøytidelig sammen. Men så skulle vi på et nytt slektstreff i august, og da spilte vi der òg. Og så syntes vi dette var gørande artig. Og så ble vi enige om at vi skulle fortsette litt, da. Og begynte å øve fast en dag i uka. Og litt utpå høsten så dukker det opp et navn. Og da begynte vi å kalle oss for The Sixpence Brothers. Og åssen vi kom på det veit jeg ikke. Men vi kjøpte nå i hvert fall et par litt artige bukser med sånne hengende bukseæler på. Så kjøpte vi oss en sixpence, og så hadde vi litt sånn løs snipp, da. Og er veldig, veldig jordnære. Ja, du sitter med sixpence i studio her også, begge to, så det er jo kledd, hører på å si kledd for anledningen. Men stilmessig så kjører dere veldig mye forskjellig. Mye coverlåter, både utenlandsk og norsk, og både danseband og rock'n'roll og litt forskjellig, har jeg skjønt. Ja, vi prøver oss å tilpasse oss, da. Vi er veldig allsidige slik sett i forhold til de spilloppdragene vi blir spurt om. Så pleier vi som regel å avklare med dem som spør etter oss da, om åssen type musikk de liker, og litt sånn, så klarer vi også å sy sammen et bra program. Og vi har ganske allsidig program, alt ifra Creedence og Smokey og ja, vi har litt noe DDE, men det kunne vi kanskje hatt, Kim. Hæ? Ja, mangler det, ja. Ja, vi mangler DDE, men vi har jo Ja, vi kjører litt Elvis og en del norsk, da. Ja, Postgirobygget og sånne kjente låter som folk vil høre. Men òg noen ukjente som vi også gjør vi det litt på vår måte. Det føler vi er litt viktig. Det er fint å sette sitt eget preg på det, skulle du si noe, Kim? Ja, det er god blanding, det vi driver med. Så er det vel det at folk syns vi er ganske jordnære. Og så er det at vi tar oss ikke sjøl så fryktelig høytidelig, og det ser det som folk liker oss, da. Det er en god egenskap det er når en musiker at en har litt sjølironi og slike ting. Og det har de mett der, skjønner jeg. Ja, det kan trygt sies. Men når vi har deg ved mikrofonen, Kim, så kan du si litt om hvilken bakgrunn du har. Du prater på gospelkoret, er det mest deg å drive med tidligere? Jeg har jo selve musikkbakgrunnen min, den er jo ifra gospelkoret oppe i Snertingdal. Det blir jo stilmessig veldig annerledes. Det blir noe helt annet stilarter. Så ellers så er det ja, har jo vært med ei revygruppe oppe i Snertingdal, da, som har vært mye sang og musikk der. Så er jo òg et av forbildene mine, det er jo min onkel, da, som er Ja, han har vel et greit navn i dansebandmiljøet. Så han er jo bassist i danseband, og det er vel et av mine store musikalske forbilder, og en jeg ser opp til, slik sett. Så det er vel mye av derfor jeg driver med dette her òg. Ja, men Aske-familien, er det en musikalsk familie, egentlig? Eller? Ja, det er noen onkel, og så hadde jeg bestemor da, som spilte gitar på Sion, husker jeg. Eller som mor sier, og mor hadde spilt i korps og litt, så det er vel noen musikalske gener. Og så på farssida så har jeg vel noen norgesmester i folkemusikk, så. Ja, men det hjelper bra, det. Jan, vi skal avbryte litt med en låt her. Vi skal få ta fram gitaret deres og spille litt mer her. Og nå skal du ta en låt som jeg tror de aller fleste kjenner til, i hvert fall de som liker litt dansebandmusikk og dekk. Ja, vi skal spille en låt som heter Tigger. Eller slant til trikken hjem, er det òg noen som kaller den, da. Ja, det handler jo om en tigger, men ja. Slant til trikken hjem og Sing Me Back Home, som den het med Merle Haggard de gamle dager. Og her i Norge var det Nordre Sving som hadde den først. Og de gjør den Ja, si det, gjør den på litt deres egen måte, den òg. Ja, det føler jeg er litt viktig, for at når vi kjører coverlåter, så må vi på en måte tilpasse oss det nivået vi er på. Og da gjør vi liksom på en måte vår versjon av de låtene, da. Men da får de ta fram gitar her, så hører vi på en slant til trikken hjem.
Ja, det var Sixpence Brothers og deres versjon av En slant til trikken hjem. Og Jan Listhaug, det kan jo, du prater på noen slags treff de har spilt på aller første karriere deres, dette var vel i 2013 var det ikke, men så skjedde noe på Hedmarken, da fikk jeg oppdrag der som var ganske stort for deg, og det kan du fortelle litt om. Ja, det begynte jo med at det var en nabota med da, som ringte opp med lurt meg til jeg kunne komme og så spille. Vi kunne komme og spille på et lite julebord privat oppe i gata der han bodde. Og det passet ikke for en Kim, men jeg sa at jeg kan stille alene den gangen, for da var vi egentlig helt i startgropa. Og jeg dro opp at en André som hun hette og spilte en 7-8-10 låter der og dro hjem at og vær og godt fornøyd. Så gikk det litt av stund, så ringte André at meg, og så sa han, «Dø, gutter», sa han, «far, eller stefar min, han blir 60 år i slutten av januar, og så lurer jeg på om mitt dekk kan få lov til å komme og spille for han, som er gave fra meg og han, for han visste ikke hva han skulle kjøpe av den.» Da begynte det liksom å bli litt alvorlig da, og jeg måtte tenke litt på det, og tok kontakt med Kim, og vi fikk dato, og så, ja, vi pratet litt om dette, og så ble det så vidt. Tok det på oss da. Ja, og dette var da opp i Søre Osen av alle ting, oppover der, mot Trysil. Det var ganske langt å kjøre, og jeg husker at det var bikkjekaldt når vi dro opp gjennom der. Og vi hadde noe med oss et par gitarer, og så hadde jeg stjålet i lampa, stålampa til datteren min, for vi var jo skikkelig amatører og måtte ha med oss notestativ og lys. Og vi kjørte oss nå først bort da oppi der. Så vi måtte nå, og da spilte vi på østsiden av Osensjøen opp en nedlagt skole som heter Hammer skole. Og folk trodde vi skulle drive med noe stand-up og slik da når vi kom oppi der. Men vi sette oss til og begynte å spille, og i pausa så kom det en kar bolattes som fortalte at den var fra en meget musikalsk familie. Jeg skal ikke være helt sikker på dette, men jeg mener at søsteren var leder for Norsk Operan i Bergen. Da kom en bolattes, og så sa han det at dere har noe, sa han. Han var veldig fornøyd, så det var litt artig å høre da. Ja, det er morsomt, da var det liksom etablert oppi der. Ja. Ja, og da gikk det et par måneder, så litt ut på sånn mars, tenker jeg, så ble de oppringt av en kar oppe i Sørosen Grendelag, som hadde fått høre litt om Øs. For da gikk ryktet litt oppi der og ble tipset om Øs. Og de skulle inn via en ny badeplass nede ved Sjøen Camping, nede ved helt ene til Osensjøen der. Og der skulle de grille gris, og det skulle være litt sånn løs snipp og servering. Og lurte meg til vi kunne spille oppi der. Og da begynte det å bli ordentlig alvor. Ikke hadde vi lydutstyr eller noen ting, men vi investerte i lydutstyr og tok på oss oppdraget og duret oppi der og spilte på en skikkelig knallfin utefest med nydelig sommervær, og vi spilte for 350 stykker oppi der, og det var skikkelig moro. Ja, men ikke alle dansebandene som spiller for så stort publikum. Nei, det kan du si. Og vi gjorde nok et såpass bra inntrykk, for de ville at vi skulle komme et år etter, og da var vi oppi der i sommeren 2015 og spilte også. Eller, jo, det var 15, ja. 2015, og da spilte du for 400 oppi her i like bra vær, men knotten, den var håpløs oppe på kvelden. Det skal jeg tro, men folk oppi der er flinke til å spille opp, altså når det skjer noe. Veldig artig å komme opp på en slik plass og se den der dugnadsinnsatsen som folk oppi der gjør, og vi har jo liksom vært i venner med flere av dem oppi her, og kjempe mye trivelige folk, så det er en plass vi virkelig liker å spille på. Da blir det flere oppdrag der, da, kanskje etter hvert. Ja, vi får noe håpe på det da. Ja da, du sa noe om at du ikke skulle ta på deg på et par år, men nå er det gått et par år, så kanskje det er på tide å ta turen opp etover. Det spørs om vi må ta turen opp etover, og nå har jo jeg kjøpt min gammel duet, som vi kanskje skal bruke. Nei, duet høyde, PV har jeg, vet du. PV, ja. Ja, det er forskjell på PV og duet. Nei, ja. Det er viss forskjell, ja, sånn kan det. Ja, nei, det var en gammel PV, så den hadde vi tenkt at vi kanskje skulle bruke litt på sånne små spilloppdrag. Det var litt artig med den stilen vi kjører med sixpence og litt sånn løs snipp og komme til en gammel bil. Det tror jeg folk kan synes er litt moro. Ja da, vi skal høre en låt snart, men jeg må fortelle en ting til. Du har jo en spesielt opplegg oppe i garasjen din på Moelven i adventstida, det må du si litt om. Ja, dette begynte jo også da, høsten 2013. Det var bare noen måneder vi hadde spilt sammen, så vidt det var. Da arrangerte vi en adventskonsert for de nærmeste i slekta. Da var vi 24 stykker inn i en delt av garasjen min, for da hadde jeg todelt garasje. Og det var litt artig, for da tente vi adventslys og liksom spilte litt julelåter og sånn, og fortsatt veldig løs snipp.
Og året etter så var vi 26, og da tok vi en 50-lapp i inngangspenger, og da serverte vi litt gløgg og pepperkaker utenfor før vi gikk inn i garasjen. Og så har vi gjort det til en tradisjon at vi har bedt inn og hatt en adventskonsert første søndag i advent, og alle penger vi samler inn, de donerer vi til Frelsesarmen sin sorte gryter til jul. Det er jo veldig fint tiltak da. Ja, vi er litt stolte til det da. Så de to siste årene nå, så jeg har gjort om garasjen min, så har vi faktisk hatt sitteplasser til nesten 60 inn i garasjen min. Liten garasj du har altså. Ja, det er ikke så veldig stor egentlig, men jeg har vært heldig og fått låne en del sånne fine klappstoler, og vi rødde opp skikkelig inn der og gjør det ordentlig koselig og tenner adventslys, og folk har sett veldig pris på det, så det har faktisk vært litt problemer med å få inn alle, så vi har måttet si nei at noen. Ja, og dette blir det gjort i år også, tror du? Ja, dette har vært gjort i 2016, så regner med at desember 2017, Kim, så må vi ha som målsetting å passere 60 ned, tror du det? Ja, så får vi nå se om vi får tak et annet sted, og så får huset noen folk som vil høre på oss. Jeg lurer ned som en skutt i turen selv, da. Kanskje lage litt i reportasjen når den tiden kommer. Hvis jeg får lov til å komme, så kan vi se på det. Ja, det er helt ok det. Det er kjempebra. Ja da, jeg må jo få hørt dere. Nå har dere spilt live i studio her, men det blir litt annerledes å stå foran et publikum. Og, nå har dere jo Facebook-siv, men nevner det hvis folk vil komme i kontakt med dere, og da er det bare å søke dere på Facebook under navnet Sixpence Brothers, er det ikke det? Ja, det er The Sixpence Brothers. Det, ja. The Sixpence Brothers, og da kommer de kun til dekket. Det var nummer til England som hadde samme navn, men ser det vel på språket når de kommer inn? Ja, vi håper det, og de driver med noe teater, så det, vi driver jo nesten med det vi jo da, men... Ja, må jo ha litt humor oppi da. Det er vel litt jøglere på siden, sikkert. Ja, som jeg sa i start, vi prøver oss å tilpasse oss, og vi har jo, vi kan gjøre det slik at vi skreddersyr et lite opplegg for folk som for eksempel vil at vi skal ta noen historier, og så gjør vi det innimellom også, dreng noen vitser og skape litt liv og stemning, og ikke bare spille da. Så blir det en hel aften nesten da vel? Rett og slett en hel aften. Ja, men da er det skikkelig entertainere da, forhåpentlig. Men nå til slutt så skal vi høre en låt som kommer fra Diligence. Det er noe totninga kjenner godt til, men de som bor andre kanter til land og hører på i dag, de er kanskje ikke så godt på vandre enn den musikken, men det er et band fra Biri i Snertingdalen, er det ikke det? Ja, det er riktig, og da tror jeg kanskje Kim vet mer om enn meg. Ja, du kjenner litt av, ta en kjapp presentasjon til Diligence her, den Per Øversveen og flere til. Ja, og så har du for eksempel den jeg gikk i gitarbyggelæråten, Knut Overhold, noen super som vi kaller den nå. Så det er ganske, og dette er jo, Diligence er jo på en måte, skal jeg si, ja. Det er et ikon fra Snertingdalen der jeg kommer fra. Der er liksom Diligence er top notch der, altså. Det skal jeg tro at var vel i 97 kom en plate som du skal dra en låt ifra nå, som du, ja, Hei Du heter den. Ja, den kommer litt fra plata Nysoft Kjøringsgolv, så. Stemmer det? Første og siste plate som ga ut? Ja, det stemmer nok det, ja. Første og siste. Jeg kunne håpe det var til etter hvert. Jeg vet om driver på litt innimellom fortsatt, så. Men, Jan, skal vi ta den låten nå? Er det mer du vil si at lytter helt til slutt? Nei, det er vel egentlig ikke det. Vi er amatører, og vi tar på oss litt grann av spilloppdrag for den som ønsker det, og det er ekte lyd alt vi driver med. Her er det ikke noe sånn der databokser og fusser og alt mulig slik rart, så her er det virkelig ekte vare. Og jeg sitter med to kassegitarer, så nå skal du få slippe til å synge Hei Du, og så takker jeg for besøket, og så får du ha lykket deg videre. Tusen takk for det, takk for at vi fikk komme.